Vi skal over til neste innleder med arbeidstittelen «Blir menn og kvinner likebehandlet i det norske likestillingslovverket?» Og da har vi fått med oss her selveste ombudet, likestillings- og diskrimineringsombud i Norge, Hanne Bjurstrøm. Vær så god når du er klar. Jeg bruker denne, det går sikkert bra, tror jeg. Kjære alle sammen, takk for invitasjonen, og takk for utfordringen om å snakke om hvorvidt menn og kvinner blir likestilt i norsk likestillingslovverk. Norges første likestillingslov trådte i kraft i 1978, og samme år ble Eva Kolstad utnevnt som verdens første likestillingsombud. 26 år tidligere arrangerte Oslo de olympiske vinterleker, og det var kun ett land som stemte mot at langrenn for kvinner skulle være en OL-gren. Det landet var overraskende nok Norge. Hvorfor åpner jeg med å si dette? Jo, for å vise at ut fra konteksten da var reelt behov for å fastsette i lov at det var ikke lov og greit å behandle kvinner dårligere enn menn, bare fordi de var kvinner. Kvinner tjente, og tjener fortsatt, vesentlig mindre enn menn. Ble du gravid, var jobben din i fare, og helsevesenet var ikke villig til å se vold i nære relasjoner som et helseproblem og som et likestillingsproblem. Dette er ikke synsing. Det lå mengder av empiri til grunn for dette. Jeg husker særlig at jeg som nyutdannet jusstudent ble veldig slått av, husker dere den høyesterettsdommen på 70-tallet, hvor kvinner måtte gå før menn når det var nedbemanning, fordi de var forsørget. Ordrett fordi de var forsørget. Men likestillingsloven var imidlertid ikke en rendyrket, det man kan si, rødstrømpelov. Likestillingslovens fulle navn var og er lov om likestilling mellom kjønnene. Signalet fra lovgiver var klart. Du skal ha en veldig god grunn for å forskjellsbehandle kvinner og menn, uavhengig av hvem av dem som kommer best ut av forskjellsbehandlingen. Menn har i stor grad samme vernet i loven som mot diskriminering. Det er ikke lov å nekte å ansette Ola fordi han er 27 år, samboer og derfor skal ut i foreldrepermisjon om ikke lenge, kan sjefen tro. Vernet for kvinner og menn med omsorgsoppgaver gjelder, eller vernet for de med omsorgsoppgaver gjelder for både kvinner og menn. I klartekst betyr dette at menn får det samme vernet gjennom likestillingsloven som kvinner gjør. Det er utgangspunktet og faktum. Så er det tre unntak der man tar særlig hensyn til kvinner. Og for det første så sier likestillingsloven at man kan ha en positiv særbehandling som kan brukes i forhold til kvinner. Menn kan kun bruke dette når de vil søke jobber hvor man har omsorg for barn etter forskrift om særlig særbehandling av menn. Imidlertid har regjeringen i høringsnotat til ny diskrimineringslovgivning foreslått at menn skal kunne positivt særbehandles på lik linje med kvinner. Og det støtter ombudet fullt og helt. For det andre så har man altså denne formålsbestemmelsen som har et særlig mål om å styrke kvinners stilling. Dette formålet er begrunnet med adgangen til en positiv særbehandling av kvinner. Det er bevisstskapende i det aktive likestillingsarbeidet. Og er også et uttrykk for at den tradisjonelle ulikestillingen i disfavør av kvinner fortsatt eksisterer. Det tredje forskjellen man har, hvor kvinner er særlig behandlet, det er valg av styremedlemmer i allmennaksjeselskapene. Krav om at begge kjønn skal være representert med minst 40% er kjønnsnøytral, men ble fastsatt nettopp som et følge av kvinners markante underrepresentasjon her. Hvorfor ønsker så ombudet at loven fremdeles skal ha en formålsbestemmelse om kvinners stilling? Vi har kommet langt i å styrke kvinners stilling i samfunnet. Likevel kommer vi ikke utenom det faktum at kvinner fortsatt står svakere enn menn på mange områder. De tjener vesentlig mindre, også selv om vi tar høyde for at kvinner jobber mindre. De er mer utsatt for seksuell trakassering.
mer utsatt for alvorlig vold jeg bruker det, i nære relasjoner. Det er altså slik at 1,8% av de som utsettes for vold i nære relasjoner er menn, mens 9% er kvinner. Kvinner jobber, som også ministeren var inne på, vi har et veldig kjønnsdelt arbeidsliv. Kvinner jobber i typiske kvinneyrker som er lavt betalt, og som har veldig mange rare stillingsbrøker, altså mye deltid. Og kvinner diskrimineres fortsatt oftere fordi de er mødre. Og derfor så ønsker ombudet at loven fremdeles skal ha en formålsbestemmelse der kvinners stilling tas spesielt hensyn til. Men det er ikke slik at formålsbestemmelsen har avgjørende betydning i saker om brudd på likestillingsloven. Men vi mener som sagt at den er viktig som et element i likestillingsarbeidet. Vi underkjenner ikke med dette at ikke også menn diskrimineres, men tallenes tale er klare. Kvinner diskrimineres fortsatt oftere enn menn. Og så er spørsmålet da, går formålsbestemmelsen på bekostning av menns interesser og rettigheter? Som vi har sett, er ikke likestillingsloven i seg selv ubetinget kjønnsnøytral. Og da er det legitimt å spørre om dette i urimelig grad har gått på bekostning av menn. Hva er status når vi har hatt en slik formålsbestemmelse? Kvinner inntar i dag i større grad enn tidligere mannsdominerte prestisjeyrker som leger, jurister, økonomer og psykologer. Samtidig virker denne mobiliteten å være enveis. Det er fortsatt forholdsvis få menn som søker seg til de tidligere typiske kvinneyrkene. Ifølge likestillingsloven er det i dag lov til å ha moderat kjønnskvotere menn inn i de yrkene der oppgaven er å gi omsorg og læring til barn og unge, eksempelvis barnehager. Men hovedproblemet her er jo det at dette ikke er yrker som synes å være attraktive for menn. Det er ikke mange menn å kvotere inn, fordi menn søker ikke til yrkene. Og dette eksempelet viser at vi står overfor en utfordring som går utenpå de redskapene vi har gjennom selve loven. Det er omsorgsyrkenes status, lønn og de tradisjonelle kjønnsrollemønstrene som er til hinder for at menn søker disse yrkene, ikke lovgivningen som sånn. I forlengelsen av et slikt perspektiv kan man også spørre om det kan være hensiktsmessig å gå inn for sektorbestemte tiltak for å styrke mennene. Dette kan være å gi kjønnspoeng til opptak av visse studier, utvide fedrekvoten, eller gi særskilt oppfølging av gutter som viser tegn på å slite på skolen. Hovedpoenget med å nevne dette er å vise at den typen særlige satsinger er fullt ut forenlig med at formålsbestemmelsen som den er i dag opprettholdes. FNs kvinnekomité har problematisert at Norge viser tendenser til kjønnsneutralisering i lovgivningen, altså at politikk og lovgivning ikke er kjønnsspesifikk. Dette kan vi for eksempel se ved at krisesenterloven omfatter både kvinner og menn som er utsatt for vold eller trusler om vold i nære relasjoner. Jeg mener i seg selv er bra at krisesenterloven omfatter både kvinner og menn, da også menn mishandles av partnerne sine og derfor trenger krisesenteret. Menn tar selve tilbudet høyde for mannens situasjon som mann. Det er ikke gitt at kvinner og menn i samme situasjon har de samme behovene. Dette må man tenke gjennom når man utformer ny politikk og ny lovgivning. I så henseende kan det være at man i lovgivningen kan trenge mer kjønnssensitivitet til perspektiver for å fange opp disse forskjellene. At det skal nettopp gis tilpasset tilbud til brukergruppene, man skal tilpasse tilbudet til det menn trenger. Kanskje trenger menn i tillegg til overnattingstilbud som krisesenteret er, noe annet for å fange opp de problemene menn spesielt har. Jeg mener bestemt at det er langs den type linjer man må jobbe. Det ligger noen tunge drivere i kvinner og menns arbeids- og omsorgsmønstre. Mye av ulikestillingen mellom menn og kvinner har sitt utspring i dette.
Den typiske norske familien har vært og fremdeles bygget rundt at mannen er hovedforsørgeren, og kvinnen tar deltidsarbeid og har hovedansvaret i hjemmet og for omsorgsoppgavene. Dette er en tett vev av strukturelle føringer, som yrkesvalg, kvinner og manns yrker, ulike lønn, deltidskultur, personlige preferanser og store forventninger om hvem som skal ha ansvar for barn og familie. Og vi kan fortsatt snakke om et typisk kvinneliv og et typisk manneliv. Likestillingsloven kan ikke rette opp disse forholdene. Hverken for kvinner eller menn kan likestilling oppnås ene alene gjennom å vedta lover. Forbud og påbud og straff er blant de sterkeste virkemidlene vi har i demokratiet, men lovregulering alene er utilstrekkelig. Vi må også se på utvalget av mykere virkemidler. Likestillingslovverket kan ikke vurderes isolert, hverken som helhet eller de enkelte bestemmelsene i den. Hvorvidt den vil oppfylle sitt formål og avhengig av samspillet mellom lov, politikkutforming, kunnskapsspredning og rettighetsinformasjon. Derfor er det viktig å jobbe med store institusjoner, partene i arbeidslivet og innretningen av velferdsordningene våre. Da må vi spørre oss, kan vi skape en undervisningssituasjon som gir faktisk like muligheter for både gutter og jenter? Kan vi styrke farsrollen etter samlivsbrudd slik at det blir vanligere å anse en likere omsorgsfordeling som et gode for alle parter? Her har vi oppnådd noe. For i dag er det altså slik at 25% avtaler delt bosted etter samlivsbrudd, mot bare noen få prosent for noen år tilbake. Kan vi fange opp den deprimerte mannen før han blir suicidal, og kan vi gi ham et helsetilbud som ser ham og tar i stand til å ta imot ham på en adekvat og god måte, så mannen ikke havner i farezonen? Kan vi få flere menn til å anmelde seksuelle overgrep og få et krisetilbud som fanger godt opp menn og menn som utsettes for vold i nære relasjoner? Kan vi sammen skape et arbeidsliv der det legges bedre til rette for at også menn kan få lov til å være fedre, og der det ses på som like naturlig at menn også har små barn å ta vare på, i tillegg til jobben sin? Jeg svarer et høyt og tydelig ja på at dette kan vi, og dette må vi jobbe for, og jeg vet at ministeren er opptatt av det, og mitt poeng her er at likestillingsloven er ikke til hinder for det, tvert imot er det en verktøy for det, i tillegg til andre virkemidler. Vi i ombudet jobber helt konkret med slike spørsmål, og jeg vil understreke at formålsbestemmelsen altså ikke legger noen hindringer for denne typen arbeid, og vi jobber med det ut av vårt mandat å være pådriver for likestilling for både kvinner og menn. Vi legger i disse dager siste hånd på vår nye strategi, den strategien som skal være min strategi i mine resterende 5 år som ombud. Her har vi jobbet inn en egen såkalt mannspolicy. Det vil si at vi innenfor mange av de områdene vi har valgt å fokusere på i årene fremover, har sett konkret på hvordan virker situasjonen, utfordringene, virkemidlene i forhold til menn, og hvordan kan vi innrette dette på en bedre måte for oss å ta inn over oss og med i arbeidet menns situasjon, menns roller og behov for endringer i forhold til og endringsprosesser for å få reell likestilling. I strategiarbeidet legger vi planer for å undersøke og forbedre forholdene for menn, finne ut mer kunnskap. For eksempel spør vi om menn får et godt nok tilbud i helsevesenet, eller om det er diskriminering av menn på typiske mannsarbeidsplasser når far vil bruke sin foreldrepermisjon eller andre familiepolitiske velferdsordninger. Mitt utgangspunkt er at likestillingsprosjektet på de fleste områder er et vinn-vinn-situasjon for kvinner og menn. Kvinners kamp har vært tung, den har vært uovermåtelig rettferdig, og den har skapt store samfunnsendringer. Og jeg er stolt av å ha vært en del av dette. Men for meg står ikke kvinnekampen i en motsetningsforhold til arbeidet med å endre mannsrollen og utvide menns rollerepertoar.
Jeg ser arbeidet med menn og likestilling som det man kanskje kan kalle en humanisering av mange menns liv. For å si til slutt, dere fikk ikke høre alt dere ønsket å høre, men jeg håpet at dere hørte et likestillings- og diskrimineringsombud som er opptatt av at menn er helt avgjørende på arenan for å oppnå likestilling mellom kvinner og menn i det norske samfunnet i dag. Takk for meg. Tusen takk. Du skal også få en liten bok med på reisen videre. Tusen takk. Takk. Hanne Bjørstrøm nevnte at vi fikk ikke høre alt vi ville høre. Nei, det riktig det, men noe positivt var det. Det skal tas med. Personlig så er jeg veldig opptatt av den mobilen oppe til venstre, det har jeg allerede skjønt. Og dette med å utvide mannsrollen, at far skal være mer på banen hjemme, det har vi jo fått til på en god måte i Norge, så lenge foreldrene bor sammen. Men disse båndene som da er mye tettere enn de kanskje var mellom far og barn på 50-tallet i dag, det enda vondere når de skal rives over etter samlivsbruddet. For det er også slik i Norge at den barnet blir boende fast hos, kan bestemme hvor mye barnet skal se den andre. Man kan liksom si hva man vil, men sånn er det. Så et likeverdig foreldreskap vil også fjerne en diskriminering av menn og fedre. Så vi ønsker jo da i likhet med statsråden, delt bosted som utgangspunkt for samlivsbrudd, og så får særtilfeller gjøre det annerledes der det er nødvendig. Så det er kanskje den arenen jeg føler at vi er mest diskriminert på. Og så er det dette med selvmord som man har vært inne på. Jeg ser at den boblen står ganske tett inntil den til venstre, for vi tror at det er en sammenheng. Eller vi vet at det er en sammenheng. Så spørsmålet da, etter å ha hørt statsråden og likestillingsombudet som skal passe på at vi har likestilling til enhver tid i Norge, det er jo betimelig å reise fra oss i Mannsforum. Det skal ikke jeg reise selv. Jeg har overlatt den oppgaven til vår kjære nestleder. Guttorm Grundt, vær så god.